6 timer senere. Ja. 8 timer denne bommen tog vi. 26 timer vent. Så skal vi da oppe. Da vi bøggspørre ut. Galdhøpiggen. Sentir. Svela I nabbe. Det digg. Så skal vi bare rett opp dette. Og min koser seg godt, asså. Jeg ser ingenting, jeg. Hvor det? Prikea. Vi prikea. Thank you.
Jeg husker ikke nå. Der oppe. Der. Oi, oi. Henger du i det? Jeg har fucket av en fot, så vondt i leggen. Hele leggen er vant til. Sliten, da? Overraskende bra, egentlig. I hvert fall. Du, da? Jeg ser det på ansiktsfargen. Det er bare overmeldingen. Det synes jeg sprengte mat. Hvor flatt kan jeg være hjemme? Skal du ha? Hei. Thank you.